Zie je mijn chest, broer? Jeg har fått noen klager fra et par venner som sier jeg trykker for mye på paden, eller de liker når jeg ikke trykker så mye. Når det ikke er sånn. Si det med chest, bror! Men så det noen som fucker hardt med si det med chest, men så andre sier jo det så deilig når de ikke trykker på paden. Så jeg vet ikke, jeg har fått med det i hvert fall. Det blir sånn... Okay. Vet du hva? Ja, fordi du DJ. Du jo DJ. Det forklarer den her. Du jo DJ, så det vi heller kan gjøre at hvis du... Hvis du, når du sier noe heftig da, så bare trykk for deg selv liksom, okay, på vegne av deg selv. Si det med chest. Ja. Kan gjøre sånn, sånn er litt nærmere, skjønner du. Så da faller det på deg, ikke på meg. Så hva skjer da, gutter og jenter? Hei, DMX. Oh, R.I.P. Rest in peace til DMX. Ja, kanskje vi skal begynne der. Ja, la oss gjøre det. Hadde dere wow. Hva slags forhold hadde? Vi to hadde jo begge to med han på vårt topp fem beste debutalbum. It's Dark and Hell Is Hot. Nei, jeg hadde ikke han på min topp 5, men ja, ja. Nei, ikke albumet hans, men enorm DMX-fan, bro. Enorm DMX-fan. Rough Riders, jeg vokste opp på Rough Riders. Når jeg var liksom 13 år, jeg husker det. Og bare, det var en stor del av barndommen min. Jeg hadde plakaten hans på veggen min, og DMX var... Jeg husker liksom DMX var... Han var sånn... Når Pac døde, så var det sånn, det DMX. Han var så stor og så god at han fikk stå på den mantelen liksom, at ja, du kan være etterfølgeren til Pac liksom. Han var såpass stor. Sinnssykt. Men det som også er liksom sykt med DMX er liksom på en måte at han har hatt liksom så røft liv på en måte, og fortsatt har all den suksessen, skjønner jeg mener. Det er derfor jeg vet ikke, jeg traff meg litt ekstra og ble litt sånn ekstra lei meg, for jeg følte han liksom, he deserved so much more, you know? Yeah, men ja, rest in peace DMX. Det triste nyheter. Jeg tok på flight bomb med en gang, så check your phone. Det er mange som venter på svar fra han. Vi har med oss fucking guy. Vi har med oss Nora Mandu i dag. Hey. Nei, trykk på earphone greia da, bro. Hey, yalla, vær så god. Ja, ja, vi har med oss en veldig spesiell gjest. Og første hun gjorde når hun kom inn var å diskutere balsam og shampooer med Tobias. Håret hennes lukter eksepsjonelt, skjønner du? Bare se hvordan det ligger. Aldri sett vakrere hår i mitt liv. Jeg pleier å battle med Jules, Aman og Jay og Joni liksom. Det er walkover lett. The champ is here, you know. Ja, the champ is here, 100%. Så ja, jeg skjønner jo til deg, Nora, gjennom DJ-inga di, når du var med i en gruppe som het Gymmen. Da husker jeg var første gang jeg bare, hvem er de her? Og så husker jeg var ute en gang på Blå. Og jeg tror jeg hadde sett dere spille en eller to ganger før, hadde hørt navnet deres. Og så, men så var jeg der fysisk til stede da, og liksom fikk sett dere gjennom hele kvelden og hørte deg spille. Og uten å kødde liksom, jeg husker fra første gang jeg spilte, jeg bare, det her er favoritt-DJ-ene mine nå. Sånn, dere spilte så bra musikk, og dere bare hadde så mye peil, og jeg tror jeg på samme måte som deg, vi skal get into that in a minute, men alltid vært sånn der irritert over hva slags musikk som blir spilt ut på byen. Bare, what is this trash som dere driver og spiller? Alltid den der Fat Man Scoop-låta og den der standard... Du vet hva jeg mener, Jan? Den standard Fat Man Scoop-låta. Den trash... Ja. Sorry, ass. Den der ja. Du vet ikke hva jeg mener. Det er så trist, fordi det er liksom, det er et par, det er liksom på en måte et lite knippe med låter som egentlig er classics. De er gold, men så har de bare blitt liksom, de dreper dem. Til og med DMX liksom, til og med Party Up låta til DMX. Det er sånn, for meg, det er Nelly sin Must Be The Money. If you wanna go and take a ride with me, den er litt ødelagt for meg. Det er mange sånne låter, men poenget mitt var at når jeg hørte dere spille, nå har jeg glemt navnet til venninna di som du spilte med. Adiele. Shout out. Unnskyld, shout out Adiele. Når jeg hørte dere spille, så tenkte jeg bare, wow, de her spiller bra. Og da var det sånn, ok, hvis de spiller, da har jeg lyst til å gå ut. Heftig. For det har aldri vært noe sånn dra ut på byen menneske, nettopp på grunn av det, for det er så dårlig musikk. Så kanskje vi kan begynne der. Hvordan var det sånn du startet av DJ? For du var bare frustrert over hva slags musikk som blir spilt. Det kommer jo, altså jeg har alltid tenkt sånn, jeg vil bli som Timbaland, liksom. Og så er det liksom det å kunne drive med musikk på en eller annen måte. Og så har man jo tenkt det, men så har man ikke fått gjort noen ting med det. Men så kommer jo det du prater om inn da, med at
man var litt frustrert over, spesielt den perioden hvor jeg begynte, så var det liksom, det var rett etter at alle de legendary stedene hadde skjøttet ned, sånn typ Fugazi living og Living Room og sånt. Og det som er casen, at jeg rakk jo aldri å dra på de stedene. Jeg var ikke gammel nok. Og jeg hadde gledet meg så mye, og var sånn, vi skal dra ut, liksom. Og så skjøttet de ned en etter en, på grunn av liksom, ja, bråk og bla bla bla. Og det som skjedde var at liksom, både utelivsbransjen og politiet var sånn der, nesten banna hiphop. Yep. Og det var liksom akkurat på den tiden hvor på grunn av et par incidents og sånn. Exactly. Yep. Som er sånn superurettferdig, fordi jeg forstår at liksom på en måte man ikke vil ha de, det ødelegger jo pengene og alt der liksom når det kommer til klubbeiere, men samtidig så er det liksom på en måte det der med man, skal man liksom skylle på en sjanger, skal man skylle på musikken, og kan man liksom på en måte profilere folk på den måten, kan man egentlig det? Nei, var ikke enig i det liksom. Så liksom i den perioden så var vi mye ute, men det var mye drittmusikk, og så klagde vi ofte, bryr seg om musikken liksom, og velger jo egentlig klubber ut fra hvilke DJ som spiller. Men det var ikke ofte nok, og det var bare ja, mye klaging da, så var det en homie som var sånn der, helt ærlig, hvis dere ikke slutter å klage litt snart liksom. Kan ikke dere bare bli DJ selv? Så du klagde så mye at kompisen din sa, gå og bli DJ og slutt å klage? Ja, kan ikke dere bare gjøre det liksom? Adiele hadde jo allerede begynt å DJ, så hun liksom på en måte var jo, hun hadde vært på DJ-kurs, og liksom, hun bodde på, i Trondheim på den tiden, så hun hadde liksom på en måte begynt å knote litt med det. Men så var jo sånn, ok, skal vi kanskje gjøre det liksom? Så hun lærte meg det hun kunne, og resten bare liksom YouTube av vi. Men ja, det var egentlig derfor jeg begynte. Det var på trass. Det var fint for meg, for Nora pleide å få meg på sånne 23-årssteder og sånn blå, før jeg var gammel nå. Ja, men det var så sykt mye feil med liksom, på en måte, utelivsbransjen på den tiden. Fordi en ting var liksom på en måte hip-hop R&B, no go. Og i tillegg til det, så var det så mange steder som ble borte, som på en måte var slags liksom ja, ikke sant? Institusjoner for liksom på en måte visse deler av kulturen og visse deler liksom på en måte av demografien da, kall det eller whatever, som bare ble borte. Og i tillegg til det, på toppen så var det sånn, ok, man ser at man fortsatt liksom klarer å vri og vende på det for å fortsatt få det til. Ok, men da setter vi opp aldersgrensene. Så brått så var det sånn, de stedene som var 20 ble 23, og så ble det 25. Og jeg spilte jo ofte på steder hvor jeg ikke var gammel nok til, altså hvis jeg hadde vært en klubbgård, så hadde jeg ikke kommet inn selv. Så jeg pleide å lage heftig lange gjestlister med bare alle sammen som ikke er 20, nei, som ikke er 25, si fra. Hvis du hadde kommet som en liksom en person som ikke står i liste, så du får den æretuden i døra med en gang av vaktene. Og jeg skjønner jo, altså jeg skal ikke skylle på vaktene, fordi de har på en måte gått gjennom ting også, men still, at ja, det er nok ikke endrer helt liksom demeanor. Man kan ikke nødvendigvis kanskje putte fingeren på ett sted, men det er et eller annet med liksom på en måte nå har man jo hatt liksom på en måte gjennom sommeren en sånn grand rising, holdt jeg på å si, på nytt, med liksom Black Lives Matter, hvor man får liksom røsket opp i ting og snakket ordentlig om ting, men det har noen ting med det å gjøre. Altså, det at man med en gang ser en liksom mørkhudet person med liksom hettegenser og snik, så tenker man, dette her er trøbbel. It's a problem, skjønner man det? Ja, ja, og det var poenget mitt. Liksom, det som er så kult eller viktig å tenke på for de som ikke forstår det, er det at liksom DJing er en så viktig del av hele den musikkopplevelsen, spesielt i hiphop-sjangeren, at liksom en DJ spiller en så sentral og viktig rolle om å skape en god stemning og feire artister og musikken deres. Så det å gå ut, for meg i hvert fall, handler om to ting. Det ene, det handler om at du har en person som kurerer musikken riktig, som gjør at du får en bra kveld ute. Men det handler også om at jeg vil gå ut og feire låter som jeg er glad i. Om det er favorittartisten min, eller om det er kompisen min som er en norsk rapper, som har gitt ut en single som har gjort det bra. Vi går ut og vi feirer det sammen. Det er en celebration av suksessen deres. Og hvilken minner og tilknytning og forhold jeg har til den musikken og den låta. Så i bunn og grunn for meg, sånn, når jeg tenker litt mer sånn dypt i det, så er det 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 handler om. Så når folk ikke forstår det og sier, nei, du ser sånn ut, du kan ikke komme, de skjønner jo ingenting av det jeg nettopp sa. De har ikke noen forståelse for akkurat det, at jo, vi vil bare celebrate den kulturen her, og den sjangeren og den musikken som vi elsker. Vi er ikke her for å drepe folk. Ja. Men så skjer det et par incidents, of course, og spesielt på blå så skjedde det jo et par ekstreme tilfeller som bare legger en sånn dark cloud over hele greia, som er jævlig synd, men
kan man skylde det på sjangeren? Det blir feil. Og det som ting, liksom, på en måte, apropos siden du snakker liksom, på en måte, om det å kurere, og liksom, på en måte, det å skape de minnene til låtene og sånt, men liksom, fordi jeg kommer jo ikke fra et sted hvor jeg bare, liksom, jeg setter litt på spissen når jeg sier at jeg liksom, ble DJ på trass, men jeg også, liksom, jeg kan ikke liksom, si det nok hvor mye jeg elsker musikk, skjønner man det? Så når jeg liksom på en måte jeg prider meg selv i akkurat det du sier liksom på en måte å kurere kvelden og liksom tenke ok, når man kommer inn så man kanskje i this kind of mood og så vil du liksom bygge det opp og så liksom på en måte kanskje du vil dra opp noen låter som sånn oh shit, den har jeg ikke hørt på drit lenge og kanskje du vil slenge inn liksom på en måte noen som trenger litt shine akkurat i det punktet hvor folk liksom hype sånn det liksom blir en låt som de tar til seg og sånne ting så liksom på en måte hvis jeg da spiller, jeg bruker jo liksom øynene mine og ørene mine og alt sammen når jeg spiller og følger, altså jeg har aldri liksom satt et set kanskje hvis det noen nye låter som har kommet ut så tenker jeg sånn, den her må jeg ha med, den må jeg liksom spille men jeg prøver å se litt på hva det som skjer, og så selvfølgelig hvis jeg merker at liksom på en måte i dag det kanskje litt tense og jeg lurer på om det kanskje noen sånne folk som ikke fucker med hverandre her eller kanskje noen fucker med dama til whatever liksom da spiller jeg ikke nakke for bak, skjønner venner da kan jeg ikke gjøre det da må folk liksom få litt mer sånn du vet, kose seg litt, slow wine litt, og så hvis liksom på en måte... Løsne på stemningen. Ja, og hvis man da merker at, ok, nå er det god stemning, da kan du spille den, og da kommer folk til å... Men det, se der, du understreker nettopp alt det jeg sa, om at DJ'en spiller en så viktig rolle, og er så sentral, liksom. Det er så viktig, det er ikke bare å stå og trykke på noen knapper og sette på en låt her og der. Det er en viktig ting, da, og derfor er det så viktig at hvis de utestedene her vil... vokse og skape en bra kultur i utelivet, så må de ha riktige DJ'er som får lov til å spille det de vil uten at det liksom er ja, men synes ikke det er bare... mye nå enn det var typ 2016-2017 mye bedre, herregud, og det var jo liksom ja, er det det? Er det noe? Jeg synes det, jeg 100% altså fordi igjen jeg begynte å spille fordi at liksom på en måte man ikke hadde det tilbudet. Jeg ville gå ut og danse. Det er det jeg liker. Gå ut og danse og kose meg med vennene mine. Og høre på den musikken. Og det er sånn, hvis ikke noen andre gjør det, da må man være med på å gjøre det, liksom. Og så kommer det flere som gjør det. Og det var noen som gjorde det før meg også. Jeg var ikke den første. Men liksom, nå i løpet av den tiden, så har jo også disse sjangerne blitt mye større, mye mer akseptert. Altså, brått så er det sånn, mann i gata går med sniks, liksom. Skjønner du venner? Det er mange gode, altså shout out til Fato, shout out til DJ Beatrix, altså Isak, det er masse folk nå liksom som har begynt å spille, som bare gjør at nå kan jeg liksom gå ut og danse, kose meg. Ja, ja. Da blir Fato så dum DJ liksom. Det var gøy det du sa, men du elsker jo, sånn som jeg og Jay også, vi liker jo litt sitte her og nørde over musikk. Du sa at du elsker musikk også. Husker du... Det er så gøy når folk om de husker de første sånn, musikalske opplevelsene sånn, som hjemme hos meg. Jeg husker jeg, moren min spilte masse Peter Tosh, Wyclef Jean, Sean, jeg var liten. Hva er første minne du har med musikk sånn sett? Altså, jeg har jo... Hvor er du oppvokst, by the way? Jeg er oppvokst litt forskjellige steder. Første liksom, på en måte, minne jeg har er jo fra Gamlebyen. Men jeg vet at jeg har bodd en del steder før det også. Vi flyttet mye. Okay. Når jeg var... Altså, frem til jeg ble... Ja, frem til jeg egentlig flyttet til Ellingsrud, som var i 4. klasse, 3. klasse. Men før det så bodde jeg på Gamlebyen, og så bodde vi også en stund liksom, i Sveigårdsgata og litt sånne ting, men i hvert fall. Og vi hadde jo liksom forskjellige musikk-influences hjemme hos meg da, altså mamma er fra Marokko, så da var det liksom på en måte mye, ja, ikke nødvendigvis marokkansk musikk, men liksom arabisk musikk, typ Onkel Tom, og hva heter det, Cheb Khaled, det var liksom... masse sånne, ja, Kadem Sayer, det var mange sånne arabiske artister. Men samtidig så, altså, fram, liksom, ja, faren min var jo på en måte i livet mitt litt sånn inn og ut, og der var det også veldig mye music influences, fordi han eide jo et utsted, han eide et utsted som het Soul Train, som var typ det første utsted som spilte hiphop R&B i Norge. Det lå faktisk rett rundt hjørnet her. Wow, visste jeg ikke. Ja, ja. Og liksom, så jeg har jo vage minner av at liksom, det var mye folk hjemme hos oss. Det jeg vet at liksom, på en måte DJs pleide å komme og crash hos oss liksom, hvis de kom fra utlandet og skulle spille på klubben og sånne ting. Det var, han pleide å liksom, han hadde sånne subscriptions på mixtape som ble sendt fra starten liksom, om MTV sto hjemme hos oss hele tiden. Og der liksom på en måte, på den tiden så var det da Busta Rhymes, Janet Jackson, you know, Blackstreet, Maya. Sånne ting, liksom. Slutten av 90-tallet, begynnelsen av 2000, den greia der. Ja, ja. Riktig. Og bare sånn for the record, moren din er jo fra Marokko, og pappaen din er fra Libya. Mm. Ok. Så når du sier at han...
Sånn musical influences, er det da musikk fra Libya? Ikke noe musikk fra Libya, altså faren min hørte på hiphop. Ok, så det var hiphop han hørte på? Ja, hiphop og R&B. Og de type artistene som du nevnte nå i sted? Mm. Og liksom Tupac og... Wow. Liksom, ja, ja. Wow. Det var hiphop og R&B, period. Mens mamma var litt mer sånn... Mm. Mer på liksom cultural roots. Mm. Ja. Hiphop var største for deg når du vokste opp, ikke sant? Ja, liksom på en måte, det er et eller annet med... fordi selv om jeg bodde på Gamlebyen, altså jeg gikk på Gamlebyen skole, og jeg gikk også sånn, før det i barnehagen så gikk jeg sånn muslimsk barnehage, så jeg hadde veldig liksom på en måte, vi var alltid barn av regnbuen, på den måten så følte jeg liksom på en måte ikke at jeg var sånn by myself, på den måten, men samtidig så er det et eller annet med liksom på en måte å se på musikkvideoene, og så ser du folk som ser ut som deg som ser fett ut, skjønner du henne? Det er et eller annet med liksom på en måte, jeg husker at jeg var skikkelig drawn to it, og også fordi at jeg liksom, jeg vet ikke, jeg hadde liksom, jeg likte å danse, og bare liksom, det er et eller annet ved det som var sånn sykt liksom, jeg ble så tiltrukket i det, så... Ja, for du begynte å danse i ganske ung alder? Ja, jeg begynte å danse når jeg var 6, så puttet mamma meg inn på, eller ja, 6, så puttet mamma meg inn på sånn ballettimer. Ok. Så du begynte som ballettdanser som 6-åring? Ja, det er mye plie, du vet. Ok, og da, hvordan det utviklet seg vel fra liksom ballettdans til annen type dans, eller? Ja, nei, fordi liksom på en måte, jeg var jo, som sagt, faren min var liksom inn og ut av livet mitt, mamma var da sånn part-time alenemor, til at hun faktisk ble alenemor. Jeg hadde mye energi. Og liksom, musikk, danser, beveger meg, klikker, det er mye som skjer liksom. Så vi var sånn, ok, det her er kanskje en fin mulighet for å få en til liksom, ikke ha så mye energi og liksom skite meg ut litt. Så da var det danstimer. Det var ballettet begynte med, men så flyttet vi til Ellingsrud. Og så liksom sluttet jeg på balletten, men da fant jeg jo liksom Ellingsrud-klubben da. Mm. Hvor skjæra til, det var liksom en gruppe med litt eldre jenter som pleide å ha sånn dansekurs der. Som jeg joinet. Mer sånn hiphop-dans og sånn, eller? Ja. Da danset vi til liksom Missy Elliott. Det var helt fantastisk. Da var jeg sånn, oh my god, this is my calling. Ja, ja. Og vi snakket jo litt om det at kanskje at det var en slags sånn der inngang til det der med å bli DJ, at du elsket å danse, for du er jo en danser sånn helt naturlig, og har gjort det gjennom oppveksten, at etter hvert som du ble eldre, at du, eller tenkte du aldri på det å DJ'e før han kompisen din sa at kanskje du skal gjøre det? Det var ikke før liksom på en måte, liksom i den perioden her så er man jo også liksom, man går på ungdomsskolen, bla bla bla, man liksom drar på liksom fritidsklubben sånn generelt, bare for liksom, you know, turn up. Og da, jeg liksom har alltid vært sånn glad i musikk, men jeg har alltid tenkt, jeg vet ikke, det er et eller annet som jeg kødda litt om i stedet, sånn at jeg har lyst til å bli som liksom, Timbaland, men det er, sånn, det er ikke bare tull i det, liksom. Fordi i den perioden så begynte man jo å bruke sånne MP3-spillere, sånn USB-greier, ikke sant? Og man satt på LimeWire, lastet ned, og jeg brukte mye tid på det. Masse. Men når du sier du ville bli som Timbaland, hva mener du? Bli produsent? Jeg visste ikke hva han drev meg. Ja, du ville jo bare være kul som han. Ja. Ja. Men liksom, det er et eller annet med å sitte... liksom i timesvis og bare prøve å finne musikk og liksom på en måte alt der, og så kommer man jo litt inn i det, og så begynner man å lese litt om hvem er det som står bak, og så hva er det de gjør for noe, og litt sånn begynner å liksom, nørde det ordentlig, og liksom gå ordentlig, og da begynte jeg liksom tenke de tankene, men samtidig så danset jeg jo, så det var ikke før liksom på en måte at jeg ble ferdig med det, at jeg tenkte sånn, ok, musikk, ja. Var det noen artister eller album eller prosjekter eller noe sånt som skilte seg skikkelig ut for deg når du var yngre? Du nevnte jo Timbaland. Var det noen sånn, har du noen sånne wow-opplevelser med noen album eller noen artister når du oppdaget dem? Så er Missy Elliott, kanskje? Ja, Missy. Som er jo samme klikken som Timbo. Det er jo Timbo som gjorde alle låtene hennes, eller mye av det. Ja, og så liksom på en måte, en ting er liksom på en måte, liksom beatsene, dumme beats, ikke sant? Barsene, dumme bars. Men hun var også veldig sånn banebrytende, liksom her visuals, skjønner du mener? Ja. Og bare liksom på en måte, hva hun representerte på den tiden. Hun var heftig, ass. Og i tillegg til det, så... Jeg blander jo litt i perioder, fordi... nettopp fordi at jeg hadde liksom på en måte den der veldig sånn intense lille perioden når jeg liksom på en måte hadde faren min i livet mitt, så liksom mye musikk, og så var ikke han i livet mitt lenger, så jeg husker at jeg syntes det var veldig gøy å liksom grave og finne låter som jeg hadde liksom hørt på tidligere. Det er nesten som tidskapsel, vet du. Ja. Så liksom på en måte, du har ikke hørt på en låt på dritlenge, og liksom, jeg vet jo ikke helt hva den heter, og jeg kan jo ikke teksten, fordi jeg kunne ikke engelsk på den tiden, men så brått så bare hører du en låt som du hørte når du var liksom 4, 5.
Det er nesten man får nesten syk nostalgi som bare kommer. Sykt, det, sånn, det går ikke an å beskrive den følelsen der. Kliner til deg trynet, tar deg tilbake til et helt annet sted. Ja, ja. Uff, ja. Så liksom på en måte, man finner ny musikk som kommer ut på den tiden, samtidig som man liksom finner gamle låter, så blander man det litt, så jeg vet ikke. Apropos et prosjekt som gjorde liksom mye inntrykk på meg, jeg husker liksom, jeg fucket heftig med The Dream, når jeg fant det. Mm. Liksom, love-hate-greiene, og Rick Ross, Trilla. Og så heftig liksom. Jeg var sånn, oh my god, jeg føler meg som Rick Ross. Og jeg var sånn 14 år min kid. Shit, ass. Ja, ja. Men det var så, jeg vet ikke, det er så mye. Fordi samtidig så er det sånn, veldig mye av det er hiphop og R&B. Men det var også sånn, brått var det noe Blink-182 og liksom Linkin Park. Og liksom, man hørte jo på så sykt mye på den tiden. Og liksom, på den tiden så var det også sånn, liksom, hitsene var også overalt. Så de liksom, ja. Og det er et eller annet med liksom, når man vokser opp, og man liksom, på en måte, det er en eller annen radio som står på, bla, bla, bla. Når man går tilbake da, og hører på den låta, så vil den bety noen ting for deg, selv om ikke du nødvendigvis hører på den artisten. Jeg vet ikke, jeg er bare veldig sånn, musikk og minner og lukter og sånne ting. Ja, ja, ja. Det går veldig. Ja, ja. Så selv om liksom, på en måte, mine music influences kommer da, så liksom på en måte, nettopp fordi jeg synes det er så gøy å grave, så expander du hele tiden. Og så brått så finner du ut at liksom, oh, men Timbaland brukte egentlig den samplen, så begynner du å høre det på den artisten og den låta. Og liksom, nå snakker du språket mitt her, altså. Nå snakker du språket mitt. Det er så sykt, for det er sånn, ok, for eksempel Big Pimpin da, ikke sant? Til Jay-Z. Den bruker jo en sånn arabisk sample. Og den låta har jo jeg hørt på når jeg var kid. Det er sånn, også når du hører den låta, selv om ikke jeg hadde hørt liksom på den før, så føles det ut som en sånn låt som du hørte på. Så, så ja. Herregud, jeg merker at det blir sånn her. Du vet, det her, jeg kan sitte og snakke sånn her i 100 timer, du vet. Og alle blir sånn, hva er det du prater om? Ja, det samplet kommer derfra, og det kommer derfra. Det er den artisten, og det blir helt sånn Matrix. Men det er dritkult. Jeg elsker å ha sånne samtaler. Fordi det er som du sier, musikk er en så viktig del av det å skape minner og opplevelser og sånne ting. Så når du hører det tilbake, så tar det tilbake. Det tar deg tilbake til den tiden, da. Mm. Og det er et eller annet som liksom, på en måte, litt sånn som jeg var inne på i sted, liksom, vokst opp da, mesteparten av liksom, livet mitt har jeg vokst opp, liksom, mesteparten av barndommen min vokste jeg opp med en alenemor. Og hun studerte, hun var på jobb, og liksom, på den tiden da, så man var jo liksom, man fikk jo også litt sånn beskjed at du er dum, hvis du kjeder deg, liksom, skjønne venner. Og da pleide jeg å forsvinne i musikken. Liksom, ja. Jeg synes det var, ja. Så det er jo et eller annet. Jeg pleide å forsvinne i album-booklitsene. Ja, men ikke sant. Jeg drømte derfor, meg bort liksom, i booklitsene. Vi snakket jo om det tidligere. Det er litt sånn, for eksempel derfor jeg visste hva en A&R var. Lenge før jeg liksom havnet der. Ja, det er jo perfect segue. Fordi for de som ikke vet. For de som ikke vet. Du vet meg og segue sammen mine. Så jobber jo du som A&R. Det var egentlig Loki min på en måte. Hva da? Segwayen? Ja, det var det. Wow. Jeg skal ikke prøve det her. Vanligvis får jeg klare det der. Jeg slipper unna med det, skjønner du? 100%. Hun har gjennomskuet meg for lengst. Med alle andre, jeg slipper unna med det her, skjønner du? Du jobber jo som A&R for Universal. Universal Music i Norge. Som må være en veldig spennende stilling. Ja. Hvor lenge har du jobbet der? Jeg begynte rett etter jeg var ferdig å studere, som var sommeren 2019. Ja, fordi vi hadde jo hos Hamza Amor her i forrige uke, som jobber som A&R for Warner, så han har allerede forklart oss hva en A&R-stilling går innpå. Kan jeg bare innpå, si at jeg har trekk. To marokkanske A&Rs back-to-back. 100%. Det er jævlig kult. Så han snakket jo litt, eller vi snakket litt med han om det, om hva jobben går ut på, at det er en veldig bred stilling som omhandler ganske mye forskjellig. Men liksom, hvordan endte du opp der? Og hva gjorde at du ble, for du sa du leste i album-booklet og sånn hva en A&R var, men hva var det som gjorde at du tok den avgjørelsen om at det var det du hadde lyst til å drive med? Ja, altså, da må man kanskje spole litt tilbake, fordi etter at jeg var ferdig med å, jeg kom liksom, ble ferdig på videregående, var ferdig med å danse, og så var jeg sånn, ok, jeg har lyst til å drive med musikk på en eller annen måte. Jeg visste ikke helt hva jeg ville, liksom, jeg visste at jeg ville studere, men jeg hadde ikke helt funnet ut av hva det skulle være enda.
Så jeg bare brukte liksom ja, hadde frigjort da, basically. Jobbet som kundeservice-rådgiver. Og da på den tiden jeg begynte å DJ, og så liksom, DJ'en ga meg jo mange muligheter. Det åpnet opp mange dører, liksom på en måte. Vi begynte jo med å bare sende en mail til vårt favorite liksom, utsted på den tiden, som var Fisk og Vilt. Spilte jeg en gig, og så fikk vi flere og flere og flere. Spilt på litt festivaler, og liksom spilt litt på ja, utlandet, og litt sånne ting. Sånn briefly innom. Og så liksom, i dette her da, så skjønte jeg at, ok, nå får jeg brukt alt det jeg har liksom nørlet tidligere til nå. For nå sitter jeg med liksom så mye kunnskap om musikken, og liksom kan dra frem tunes og alt det der, og kom veldig inn i det. Altså, I actually enjoyed it. Jeg får brukt det at jeg liksom liker å performe på en annen måte, sånn fra, som jeg fikk fra dansingen, men jeg liker ikke egentlig å liksom på en måte være center of attention. Det er en kombinasjon av alle de tingene exactly. på display, hvor exactly. du får lov til å utføre det. Og gjennom dette her, så er det sånn, det her har jeg lyst til liksom på en måte å gjøre, men det jeg synes er fett, er liksom på en måte den tekniske delen av det. Det er et eller annet med liksom på en måte, fordi jeg bare visste at, ok, vi er to liksom jenter som DJ'er. Jeg vil bare bli så teknisk god som overhovedet mulig, altså overgangen skal være flawless. Jeg skal kunne koble opp alt utstyret på egen hånd, sånn at ikke noen kan si sånn, oh, men dere er bare her fordi dere er liksom pretty, eller whatever, skjønner venner. Mm. Og når man holder på sånn, så kommer man jo litt inn i det, og så er sånn, ok, brått så er man liksom i gang med mikseren, og så gjør man ting, og så bare skjønner, dette her synes jeg er gøy. Så fant jeg ut, ok, det her vil jeg liksom gjøre, på en måte ordentlig. Jeg lo, by the way, for det hørte som du var inne i hjernen min når du snakket. Det var derfor jeg lo, så jeg lo ikke av det du sa. Bare, det føltes som du var, jeg trodde det var jeg som snakket i en stund. Ja, men det er sånn, man går jo bare sykt inn i det. Ja, ja. Så jeg liksom, på en måte begynte å se på muligheter for liksom, hva kan man egentlig studere for å liksom, på en måte gjøre et eller annet sånt her. Fant liksom Mustek på musikkteknologi på NTNU. Og så fant jeg at den der på Vesterdal så hadde de både lyddesign og musikkproduksjon. Jeg søkte jo på Mustek, kom ikke inn. Søkte på musikkproduksjon på Vesterås, kom ikke inn. Kom på venteliste, og da sa de at liksom, ja, vi har noen åpne spots på lyddesign hvis du er interessert, liksom, men du må sende inn opptaksprøve som det var på alle de da. Sendte den inn, så kom jeg inn der. Så liksom på en måte kom jeg inn i den verden, hvor jeg liksom på en måte jobber mer lydrettet da, men fortsatt liksom på en måte innenfor den liksom tekniske delen og liksom nørder enda mer musikk, spiller mer og sånne ting. I løpet av den perioden her så er jeg også kjapt innom radio. Så på den veien her så møter jeg jo da mennesker i bransjen og den omgangskretsen. Riktig. Så hun som er sjefen min i dag, Marie Kommissar, hun var på skolen min og hadde en forelesning for noen andre. Og så var hun sånn, og da kjente jeg blitt kjent med det gjennom DJing egentlig. Og så spurte hun sånn, ja, hva gjør du her egentlig? Så sa jeg at, nei, men jeg går her liksom. Åja, hva går du? Og så forklarte jeg, whatever. Så sa hun, jeg skal huske på det liksom. Så når jeg da var på siste semesteret mitt, så sendte hun meg en melding bare sånn, er du ferdig, eller liksom, har du begynt å jobbe, eller hva skjer? Fordi da åpnet seg en mulighet. Så spurte hun om vi skulle ta en kaffe, tok en kaffe, og så fikk jeg jobbe igjen. Okay. Sånn, og, så det var gjennom den relasjonen? Riktig. Ja. Og liksom på en måte, når hun da spurte meg om å ta jobben, så, mind you, da kommer jeg liksom på en måte fra den nerdingen, og liksom på en måte, man har jo den informasjonen om liksom på en måte labels og bla bla. Det var sånn, jeg var kanskje litt sånn farget da, av liksom hva som har skjedd innenfor liksom på en måte sjangeren, liksom, du skjønner hva jeg mener, den der classic fuck major labels greie. Men samtidig så har jeg også lært meg sånn, gjennom det å studere liksom, på en måte lyddesign, som også er liksom, på en måte lyd til film, og også liksom, det å se, de har jo den samme diskusjonen der, med liksom, på en måte at man har mangfold da, ikke sant? Og man vet at liksom, det å kunne få det mangfold, og det å kunne gjøre jobben riktig, alt det er, liksom, det er avhengig av at man har folk i alle liksom, ledd, som er mangfoldig, på en måte. Mm. Så jeg synes jo liksom jobbtilbudet i seg selv er heftig. Dette er noen ting som jeg interesserer meg for, som jeg tror jeg kan liksom bruke veldig mye av min erfaringer til. Men samtidig så føler jeg at liksom, da kan jeg kanskje være den personen på innsiden som er sånn, yo, this is not right, skjønner du? Mm. Eller, hei, følg med på det her. Så du så på det som en mulighet for å hva skal man si, forbedre den bransjen og kulturen rundt det?
fra innsiden. Tenkte jeg da, kanskje. Ja, det var, ja, det var tanken i hvert fall. Ja. I, når du vurderte det å ta den stillingen. Mm. Altså, vi har jo, når man liksom, vi har jo snakket om det litt allerede, men gjennom liksom på en måte at man har den interessen, så er man jo, man har jo sittet der liksom på en måte år inn og år ut og vært sånn der, hva faen, når man sitter og ser på liksom, hva er det, Spellemann eller Petre, og liksom, når man ser et eller annet, så er det sånn, ah, hvorfor kan ikke vi være sånn Sverige, og liksom på en måte, og liksom på en måte, hvis man ser noen artister som man fucker med, så er det sånn, hvorfor er det ingen som ser de her? Og så tenker jeg sånn, ok, her har man muligheten til liksom faktisk gjøre noen ting med saken, da. Ja. Det er en ting jeg har lyst til å skyte inn når vi snakker om det her. Og det er det at jeg tror at grunnen til at vi blir så passionate om akkurat det der, og at man blir noen ganger frustrert eller bare engasjert, og ikke nødvendigvis at det er negativ energi, men at man bare bryr seg om det og viser engasjement rundt det, er fordi, sånn som vi snakket om i begynnelsen av samtalen her, vi, musikk har så stor og viktig betydning i livet vårt, så vi føler et så stort eierskap til det, at det er sånn, fordi vært, spesielt hiphop-sjangeren, nå kan jeg bare snakke på vegne av den, for det er den jeg har, som har vært den største delen av livet mitt siden jeg var baby. Og det er det at det er en sjanger som er den, kanskje den mest kulturbaserte sjangeren av alle andre sjangere, og det er av folket og for folket. Mm. Derfor er folket så engasjert i det og roper ut høyt og skriker om det når noe er liksom ikke riktig da. Når noe ikke blir representert riktig og visse artister og prosjekter fra sjangeren vår og kulturen vår ikke blir hyllet og praised da på riktig måte. Så jeg tror det handler om det. Om at det er en sjanger som er så kulturbasert og for folket. Så da roper folket ut når de ser det. Så det er veldig kult å høre at du intensjonen din med å komme inn i den stillingen var vel delvis på grunn av det at hei, vet du hva, jeg føler et eierskap til denne artformen, jeg har lyst til å være med og påvirke det. Mm. Og det er ikke ofte man hører da, ikke ofte jeg har 100%. Hørt i hvert fall. Så også, det er liksom, kult. På en måte, til og med altså, alt det du sier, 100% liksom, og jeg kommer også fra det stedet hvor jeg liksom det handler ikke om meg på en måte, nei. Men jeg har bare lyst til at liksom på en måte kulturen skal vokse, ja, yes. Jeg mener at alle sammen skal spise og alt der, og det gjelder ikke nødvendigvis, altså, fordi ja, du man har jo hørt det, hjertet mitt ligger liksom på en måte i hiphop og R&B, men samtidig så er liksom på en måte musikk, period, liksom. Yeah. Og spesielt da liksom på en måte i 2020 og litt før og litt sikkert en veldig god stund etter, så er liksom på en måte en av de største sjangerne i hiphop, ikke sant, så alt tar liksom på en måte fra det, og det er et eller annet med liksom et eller annet som skjer da, når man, hvis man ikke liksom på en måte helt vet hva det er man liksom låner av, eller, yes, ikke sant, skjønner du, venner? Yes, yes. Bare være der, og bare, ok, men sånn, ikke sånn, men hva hvis, ikke sant, skjønner du, venner? Yep. Og i tillegg til, hvis man liksom fjerner hele musikkgreia bort, så er det liksom på en måte, jeg er fra Oslo, jeg er fra Østkanten, jeg er jente, I'm black, så liksom, tenker jeg at, kanskje det kan være med på å bidra med å liksom ha noen andre stemmer også, inni der. Og jeg sa jo, jeg husker liksom når jeg fikk tilbudet, så jeg var jo ikke, visste jo ikke helt hva jeg kom til og sånne ting, men jeg kjente i hvert fall Maria, jeg synes at hun er jo jævlig fet, og så snakket jeg med liksom på en måte venner både i musikkbransjen og utenfor, og var sånn, trøftet, og er dette her liksom på en måte noen ting som jeg bør gjøre, og sånne ting, og så husker jeg at liksom alle var sånn, kjør på, bare liksom på en måte, be you, bla bla bla, så sa jeg sånn, den dagen jeg blir som bransjemenneske, rist i meg, ring meg, meld meg, jeg vet ikke, send et fly, så slutter jeg på dagen, for jeg kan ikke bli sånn, du vet de der historien man hører om liksom de sånne fucka kontrakter og sånn, det er det som liksom på en måte, og sjefen har jo sagt det til meg liksom også bare sånn, jeg føler at du har sånn indre konflikt i om du liker dette eller ikke. Jeg bare, ja, jeg bare vil at det skal være liksom på en måte redelig. Altså her skal vi skal gi mer enn vi tar, på en måte. Og vi skal liksom gjøre dette her på riktige premisser. Stor applaus. Takk. Helt enig. Det er bare, det er veldig viktig for meg. Det handler om intensjon igjen, ikke sant? Det er sånn, hva er intensjonen din? Jeg tror liksom, som vi snakket litt om i sted, vi er så takknemlige for all praisen vi har fått for denne lille plattformen vi startet med. Og det er, vi har snakket om det i 35 episoder, intensjon. Jeg tror jeg aldri har brukt det ordet så mye før. At når intensjonen din til å begynne med, at fundamentet er at du ønsker å skape verdi, og sånn som du sa, at du ønsker å gi mer enn du tar,
så det ingenting som kan stoppe det. Mm. Ingen hater, ingen institusjon, ingen corporation, ingen energi I verden kan stoppe det. Mm. Fordi det så mange som trenger. Så hvis du bare vil gi, så det så mange som in need og har et så stort behov om å ta. Mm. Det et stort gap der da. Ja, det en stor ubalanse. Jo, hvis du skjønner hva jeg mener. Det langt flere som trenger og som vil ta enn det finnes folk som faktisk ønsker å gi for å gi og for å skape verdi. Så derfor så kan man ikke lose, fordi det I så imbalance akkurat nå. 100%. Og så liksom på en måte, så jeg elsker at du har den innstillingen og den approachen på det. Ja, 100%. Og det som litt sånn interessant, at man kommer jo inn der liksom og sånn, ok, jeg har liksom på en måte mine erfaringer, men det fortsatt veldig langt mellom de erfaringene og liksom på en måte det å jobbe I et major label, det å jobbe som, jeg begynte som junior A&R. Mm. Det liksom en veldig fin stilling å begynne I, for liksom du kommer inn og liksom med på alle prosjektene, og bare liksom på en måte lærer. Og så skjønte jeg fort at liksom, det her jo alle som jobber her egentlig liksom også sånn, de digger musikken liksom, kommer fra musikk på en eller annen måte. De fans av artformen. Exactly. Yeah. Og så man litt forskjellige mennesker, og så tenker jeg liksom på en måte at der hvor du god, så ikke jeg så god, der hvor jeg god, ikke du så god, så det sånn viktig da å bare ha liksom på en måte høy takhøyde for liksom på en måte å komme med ideer og komme med innspill og sånne ting, og jeg har ikke liksom jeg har ikke dret på draget enda, så det veldig stort, for jeg prater mye, jeg sier liksom ting som med en gang jeg tenker et eller annet, så sånn, da, ikke sant? Ja. Så det bare vi trenger bare flere, skjønner du? Ja, ja. Ja. Og det gjelder også det gjelder musikkbransjen, og det gjelder andre bransjer også, sånn for eksempel innom liksom film og TV også. Det samme greia. Hvis det sånn, hvis du ser et eller annet du ikke liker, prøv å gjøre det selv, skjønne venner. Og så vi trenger akkurat som du gjorde med DJ-inga, og akkurat som vi har gjort med podcasten. Ikke sant? Bare gå og gjør det selv. Og det er nok det jeg har preachet, som noen ganger har blitt forstått, og andre ganger har blitt misforstått. Mm. Men I bunn og grunn så det det jeg har prøvd å si, at ok, vi misfornøyde med hvordan ting gå og gjør det selv. Ja. Jeg som innar, begynner jo med å når jeg ute og skal, jeg begynner jo med å liksom på en måte fall in love with the music eller the product, eller hvis jeg ser noen på scenen tenker sånn, wow, what the fuck liksom, eller hvis jeg hører et eller annet og så begynner man, men samtidig så det sånn jeg som A&R må jo kunne, vi må liksom og det her sier jeg til liksom alle jeg har pratet med om det velg ut fra folk du vibe med for det mennesker du skal jobbe sammen med, skjønner du? Yeah, yeah. Og bare, en ting liksom på en måte musikken man gir ut men også liksom på en måte at man kommer til det punktet hvor det flere som tenker liksom på en måte ting rundt musikken, I form av liksom på en måte det liksom historiefortellingen og det visuelle altså på en måte at man kan liksom være med å bygge liksom på en måte ordentlig artistkarriere da, skjønner du venner? Absolutt. Bare, wow, du snakker språket mitt, ass. Absolutt. Jeg bare synes det jeg tror det så viktig også at hvis du, om du jobber hos Universal eller whoever, at de som jobber liksom på forskjellige selskaper, men som kanskje har lignende stillinger, at de også har en sånn der slags uoffisiell enighet seg imellom, om at vi på konkurrerende labels eller selskaper, men vi har samme mentalitet 100%. Om å løfte kulturen sånn at alle vinner på det sånn at kulturen vinner på det, artisten vinner på det, men så også selskapet vårt vinner på det, økonomisk og kulturelt, at man har en sånn der forståelse da, at, så for eksempel når du var DJ da, så det kanskje en annen DJ-duo med to damer som helt sikkert holdt på den tida, så det sånn, det trenger ikke å være enemies. Det kan liksom være at man lett kan ringe hverandre og si, hei, jeg digget det dere gjorde der. Hvordan gjorde du det? Kan du vise meg? Hva tenker du om at vi tenker? Bare sparre med hverandre, 100%. Sånn at utelivet I Norge kan vinne. Ikke sant? Men, og liksom, fordi, jeg vet ikke hvem det var som stilte meg det spørsmålet faktisk, men fordi, om du liksom på en måte jobber i Warner, eller om du jobber I Sony, eller om du jobber I Universal, eller om du jobber liksom på en måte I et av de mindre plattselskapene, de indre plattselskapene, det sånn, selvfølgelig, det som gjør at liksom på en måte, man har jo liksom på en måte den der lille, det konkurranse, liksom. Of course, ja. Yeah. Ikke sant, og litt ego, men det bare til den form at liksom, hvis noen vinner så taper litt og så sånn og så går man videre men samtidig så sånn hvis man ikke har den dialogen og hvis man ikke har liksom på en måte vi I Oslo still så vi ganske få
Og vi liksom på en måte jobber veldig tett, og samtidig så vil man jo være tilgjengelig for å kunne gjøre ting for artistene sine, og da må du ha de der relasjonene, liksom, skjønner du? Men du skjønte poenget mitt. 100%, liksom, jeg er kjempeenig. At det er liksom sånn, jeg vil tro at liksom i NBA, at en NBA-spiller som vet at han, jeg kommer til å møte han her i finalen om den championshipen som jeg har drømt om siden jeg var liten, men han kan fort ringe han og si, hei, den der moven du gjør, du alltid finter meg ut på, hvordan er det du gjør det? Ikke sant? Kobe gjorde det med Jordan. Ja, hvordan er det du gjør det, kompis? Kan du lære meg det? Det å være så ydmyk, det å være så ydmyk og tørre å være modig nok til å gjøre det, den personen du går og spør kommer til å bli så humbled eller flattered av at du gjør det, at de kommer til å tilby hjelp. Mest sannsynlig, med mindre du er en jackass, men mest sannsynlig så kommer du til å si, jo, så det kommer tilbake til det du sa, jeg har full kontroll, det kommer tilbake til det du sa i sted. Sist gang du sa det, så jeg så den episoden du bor på. Jeg har lært. Men det er som liksom det der crabs in the barrel, på en måte. Hvis man oppfører seg sånn, så kommer ikke liksom på en måte den visjonen, den visjonen til å skje. Altså, det kommer tilbake til det du sa i sted, sånn, lurer du på noe? Vi må komme til det stedet hvor vi tenker, if one eat, we all gonna eat, skjønner man. Kommer tilbake til det du sa i sted, om liksom lurer du på noe, send en melding. Du ser at hun jobber der og der, bare reach out hvis det er det du lurer på, eller hva enn det skulle være. Så ja, det er jo bare kommunikasjon. Men hva ser du for deg fremover da? Hva tenker du om hvor musikkbransjen er på veien nå? Det har jo skjedd veldig mye, som vi snakket med Zamor om de siste to årene. Alt har blitt bedre, kvaliteten på produksjon, videoer, bare artister, låtskriving, alt har liksom steppet opp da, i motsetning til hvor det var når for eksempel jeg holdt på. Det er dag og natt. Så hva tenker du om det, om hvor ting er herred da, sånn musikalsk? Altså, og det her har jo vært noen ting som har skjedd liksom, på en måte, siden før jeg begynte med det også, men det har blitt mer tilgjengelig å liksom, kunne lage musikk, så det gjør at liksom, flere prøver seg, og det er liksom, på en måte, bare det at vi liksom, fortsetter å supporte. Liksom, at det er liksom, på en måte, stor takhøyde for å liksom, spørre om råd, spørre om hjelp, liksom, sånn at vi liksom, på en måte, pleier de der unge spirene, fordi, sånn som Zamor sa da, er jo at liksom, man ser jo en slags trend. Vi har jo hatt liksom på en måte, vi har jo hatt hiphop i Norge lenge. Nå har det liksom på en måte vært veldig slow but steadily liksom building up, men nå skjer det ting. Jeg tror at liksom det kommer til å fortsette å skje. Det som er litt interessant er liksom, nå sitter vi her liksom på en måte veldig sånn, kommer fra det samme og liksom hører på det samme og sånne ting, men det er jo noen ting som skjer også innenfor sånn bygdemusikk. Jeg vet ikke om dere liksom, altså danspunk da, som det heter. I don't know what the fuck you're talking about right now, men please elaborate. Det er sånn kryssning mellom liksom på en måte, det er litt hiphop i det, og så er det litt russmusikk i det, men så er det liksom på en måte ikke for russen, det er for alle sammen, blandet med liksom på en måte traktor og råning, skjønner du mener? Okay. Og de er også liksom på en måte, det som er så sykt at de er så like hiphop liksom, på en måte i kulturen. Det er sånn, det er veldig against the grain og ja, exactly, anti-establishment og liksom, vi blir ikke tatt inn, så vi gjør det selv og liksom på en måte, så det som er ting er at jeg bare ser på begge de to vokser liksom, og tenker sånn, ok, hva skjer når de liksom bare skjønner, jeg tror at det møtes kommer, jeg vet ikke møtes i midten, eller at liksom på en måte det blir en sånn clash of the titans, I don't know. Jeg bare synes det er veldig spennende å følge med på. For det høres ut som hiphop. Det er liksom på en måte det er danspunk da, det heter sjangeren. Men det er liksom på en måte, det er en slags blend på en måte. Er det noen danspunk-artister som som har poppin' in the streets? Hagle. Hagle, valla. Broren min Hagle. El Papi. El Papi, ja. Nå, liksom, jeg skal ikke skryte på meg at jeg kan for mye om sjangeren, liksom, men, og hvem som havner hvor, men ja, soppskyr og bygge, det er liksom på en måte... Soppskyr og bygge? De er syke! Wow! Ja, men det er fett, liksom, og samtidig så er det liksom på en måte, jeg synes det er en ting som er veldig rart, at jeg husker når jeg vokste opp, liksom, med norsk hiphop, så var det liksom på en måte nesten sånn, som å banne i kjerke, alt jeg på å si, hvis man rappet på norsk. Du skulle ikke rappe på norsk, du skulle bare rappe på engelsk, liksom. Og så liksom har det blitt motsatt. Hvor liksom, hvis du rapper på engelsk, så er det liksom sånn om, jeg har så lyst til at det skal være mulig å gjøre begge, skjønner du mener? Og det gjelder også liksom på en måte andre sjangere, som liksom R&B, eller om det er pop, eller liksom på en måte, jeg har lyst på liksom mer av alt, og kryssninger.
sjangerblending på det groveste. Ikke sånn at liksom, på en måte, en eller annen som sitter og holder på med liksom, en rocklåt, lager rocklåta si, og liksom, sender den til den ene hiphopperen for liksom, på en måte, nå en ny kundegruppe. Ja, ja, ja. Ikke men med den de intensjonen. Ja, men hele de to går i studio, så lager de et eller annet sånn sykt som er sånn, what? Det hadde vært heftig. Mer av det. Og jeg tror det kommer til å skje, fordi det som er ting at liksom, folk sier til meg at det har blitt så sykt mye bedre liksom, på en måte, samarbeid, men det kan bli bedre, og jeg vet ikke hvordan det var før, men for meg så er det sånn, hvorfor skal man ikke samarbeide? Hvorfor skal man sitte med kortene til brystet? Så tror du liksom på en måte at de som kommer nå videre også, er liksom enda mer sånn, og så må vi bare fortsette å pleie det også, at liksom, igjen, hvis en spiser spesial. Ja, absolutt. Hva er din beste konsertopplevelse? Har du noen sånne som står ut? Jeg dro på Afropunk i Johannesburg i Sør-Afrika. Og så var den liksom på nyttårsaften, den en liksom dagen før nyttårsaften og på nyttårsaften. Og på nyttårsaften klokken 12, så liksom var det sånn fyrverkeri, og så begynte det å regne, og så spilte Kejonada et set. Og det var sånn sykt, sykt, selv om liksom, det er et DJ-set, eller det er liksom, men det var bare... Ja, ja, det er en performance når han gjør det. Det var en vibe, liksom, og liksom, jeg var i Sør-Afrika, og det regnet, og vi liksom på en måte sparket i det i Nørma, det var bare sånn super sykt. Jeg har også vært på Ultra Music Festival i Miami, som er sånn EDM-festival. Mm. To ganger. To ganger, det var så bra at du tok tilbake igjen. Jeg måtte dra igjen. Og da var det, jeg så MGMT. Og det var så syk opplevelse, fordi den festivalen er jo som sagt en EDM-festival, og folk går i syke farger, syke outfits, bla, bla, og så liksom var den den konserten var liksom litt senere på kvelden, rett før de store, sånn typ David Guetta skulle spille etterpå eller sånt, og det er stort der. Men du så liksom på en måte at 98% av publikum trippet sånn, faen, skjønner du, venner? Og det der lasershow var sånn super trippy, jeg bare sto der, bare, det føltes ut som at jeg var i en annen dimensjon. Og det likte du? At du sto på utsiden og så på det? Jeg bare går for å liksom reise fra kalle lille Oslo til liksom på en måte det, og bare, det er liksom på en måte så milevis langt unna. Ja. Og så jeg SZA i Jamaica, det var fett. SZA. Og det er sikkert mange andre. Jeg har sett på så mye konserter, jeg, det er noe av det beste jeg vet liksom. Jeg har sikkert glemt noen syke. Hva med deg da, Tobias, siden du spør? Best konsert du vil se? Ja. Kanye, bro. My dog, beautiful. På øya? Du så den? Ja. På øya med den heiskranen. Jeg var der, ja. Største regret in life. Jeg var der, ja. Watchetron var bedre, men det er greit. Watchetron var også ganske sykt, men... Watchetron var bedre. Men så du den til Rønna? Ja. Ja, jeg synes det var dritheftig. Det var helt wild, men jeg hater det stedet. Ja, ja, det er ekkoen og den feedbacken. Ja, ja. Ja, og så er det bare ett. Men til tross for det så hadde jeg en bra opplevelse da, for min del i hvert fall. Jeg vil også egentlig snakke om en ting som vi har kanskje glemt litt å snakke om. Hvis vi liksom snakker om når vi prater om det der med jobben din og hvordan du endte opp i den stillingen og sånn, og kanskje litt det rundt liksom representasjon da. Sånn det å være der du er fra, hvordan du ser ut, å være kvinne og alt det der. Hvilken tanker har du rundt det? Fra oppveksten av så blir man veldig bevisstgjort på at man er litt annerledes. Og så har det gått fra å være liksom noen ting man har vært veldig sånn stresset av, liksom veldig sånn, hva skal man kalle det, man blir sånn self-conscious about it, til at det, liksom, det nesten blir sånn superpower, på en måte. Og hvor jeg liksom vet hvor mye det hadde betydd for meg å sett folk som meg, og jeg vet hvor mye det hadde betydd for andre å sette folk som seg selv i liksom på en måte forskjellige roller, i forskjellige sånt, at det ikke blir liksom på en måte at du liksom på en måte kommer deg gjennom liksom på en måte de mest formative årene uten at du liksom på en måte har blitt brutt helt ned, da, skjønner du mener, og liksom på grunn av baks og alt der. Så jeg føler at jeg har et ansvar på en måte. Jeg har lyst til å bruke den muligheten og den stemmen jeg har, men samtidig også fortsette å pushe for at liksom, på en måte, det skal være enda mer mangfold. Og det gjelder ikke nødvendigvis bare i musikkbransjen, men også andre bransjer. Og jeg merker jo at liksom, på en måte, ja, men siden jeg da jo jobber som A&R da, i et plattselskap, så ser jeg jo det at liksom,
man tenker ikke kanskje over liksom på en måte hvis man er mann i gata eller hvis man er kvinne i gata liksom whatever, men det er fortsatt liksom ekstremt preget av at hvis du er liksom en kvinnelig artist så er det liksom du har et par ekstra hurdles da, skjønner du hva jeg mener? Og i tillegg til det så er det sånn det er fortsatt barely any kvinnelige produsenter, miksere, master. Kvinnelige R&B-artister. Vi skulle gjerne hatt mer av det også. Ja. Stay tuned. Ja, ok, kult. Stay tuned. Men ja, det er jo helt riktig det du sier, at det skulle ha vært mange flere av alle de tingene. Ja, og da liksom på en måte, man har jo, jeg har liksom på en måte vært utenfra og skreket og what the fuck, og så plutselig så sitter man liksom på innsiden, så jeg har et ansvar. Jeg må liksom på en måte putte inn litt effort på og liksom på en måte sørge for at man liksom, ja, keep a look, eye out, keep a look out. Og fortsette å liksom på en måte klage, fortsette å liksom, ja, rive ned dører og hvor enn jeg får muligheten liksom, hvis det er noen jeg kjenner som er flinke regardless av liksom, på en måte, hvor de kommer fra, hva slags utdanning de har, hvordan de ser ut, hva slags ledning liksom. Men hvis det er noen, gi dem muligheten liksom, gi dem sjansen. Hvis du skulle kunne valgt å ha en hvilken som helst tilværelse som du kunne hatt, sånn, fordi jeg har sånn der, jeg tror jeg alltid har hatt det egentlig, men det har forandret seg litt over tidene, hvor jeg dagdrømmer liksom, mens jeg jobber med noe, at jeg tenker at optimale situasjonen min i livet mitt, skal hverdagen min se sånn her ut. Det er det her jeg gjør, og jeg ser for meg meg selv sitte og smile mens jeg jobber drithardt, og jeg gjør det jeg gjør. Det ser for meg at det er det her jeg jobber mot. Det er det her jeg holder på å gjøre, liksom. Og jeg vet hva det er. Har du en sånn ting? At hvis du kunne valgt, du hadde total frihet, og kunne gjøre akkurat hva du vil, hva hadde du gjort? Det er litt sånn rart, fordi jeg har på en måte alltid prøvd å pursue det, og liksom finne meg selv i situasjoner hvor jeg liker, og så prøver jeg liksom på en måte enjoy the moment while it lasts, ikke sant? Fordi veien blir jo litt til mens man går. Akkurat nå så har jeg liksom på en måte kommet til en milepæl hvor jeg har jobbet kjempehardt for å komme hit. Og jeg føler at jeg lærer masse, jeg får masse liksom input, bla bla. Selvfølgelig så skulle jeg ønske at jeg bodde et sted hvor det var sol, men da ville jeg hatt flyttet liksom hele opplegget til et sted hvor det er sol, skjønner du mener? Ja. Akkurat nå så føler jeg at jeg liksom jeg er der jeg skal være akkurat nå. Jeg kommer jo liksom på en måte fra et sted hvor jeg liksom på grunn av det har tenkt sånn, jeg har lyst til liksom på en måte få til ting for å gjøre liksom på en måte foreldrene mine stolt, skjønner du mener? Så da har jeg alltid hatt liksom, jeg skal gjøre det og så skal jeg gjøre det, ikke sant? Og så har man alltid liksom på en måte satt seg, og det her liksom på en måte gjennom barndommen, uansett hva man drev med, til liksom på en måte når man begynte å studere, til og med når man DJ'et, så hadde du liksom sånn delmål, og hele tiden tenkte, og det er et eller annet som skjer da, hvis man hele tiden er sånn, next one, ok, du kommer til det stedet, og så er det sånn next one, ikke sant? Og så har jeg kommet til et punkt der sånn, jeg har jobbet hardt for å komme, og det er sånn, det er litt sånn sykt å være her, skjønner du, men så må man bare stay in the moment. Exactly, fordi jeg vet at jeg har liksom på en måte, jeg kommer nok til å liksom på en måte gjøre flere ting, og jeg har liksom på en måte drømmer og ambisjoner som på en måte går videre herfra, men det er et eller annet med liksom på en måte stay in the moment, sånn som du absolutt, sier. Absolutt, absolutt. Og også for å liksom på en måte kunne få så mye ut av det som mulig, og lære så mye som mulig, og vokse så mye du kan mens du er der. Og så tenker jeg også liksom, siden jeg har en sånn type jobb hvor jeg liksom på en måte, jeg skal jo være liksom på en måte tilgjengelig for andre og hjelpe andre med deres prosjekt, og så er det viktig at jeg er til stede, at jeg liksom på en måte ikke er den personen som du merker at liksom, she's just here for a good time, not a long time, alt jeg må si. Juicy Drake her borte. Men, og liksom på en måte at du er med på å si things true, og så gå. Det er en destruktiv ting, og på en måte aldri, vi har jo snakket om det her 100 ganger, nå føler jeg at jeg gjentar meg selv veldig mye her, men vi har pratet om det, så jeg gjør det, men det er litt bevisst også, for jeg synes det er viktig å gjenta det, for det kommer nok til å være en del mennesker som følger med akkurat nå, fordi du sitter her og fordi du har lyst til å høre deg snakke, så jeg benytter muligheten til å si det og snike det inn, og det er som du sier da, det er så viktig å være til stede. Det er destruktivt å tenke what's next. Eller sånn som Chirag sa når han refererte til Nico og Vince, at liksom, du skal ikke spørre hva skjer med Nico og Vince. Du skal gratulere dem fordi de gikk fra Holmlia til det Hvite Hus. Skjønner du? Du skal gratulere dem, ikke spørre hva som skjer. Si
congratulations. Så jeg veldig enig i den mentaliteten. Det kjempeviktig å bare være til sted og gjøre det beste du kan der og da, sånn at du vokser så mye som mulig da. Og jeg bare er her og nå. Vi lever jo også på en måte i et sånt veldig sånn, akkurat nå the society er veldig sånn at liksom, på en måte, du skal være så liksom, alt er så veldig sånn hva heter det, hva slags accolades har du på en måte, hva, ja. Skjønner mener hva man, gjør du og ikke hvem er du, ikke sant, og da blir man jo hele tiden liksom på en måte ja, man blir nesten litt distre i tilværelsen sin, for man hele tiden tenker på den. Så jeg husker veldig godt sånn, en av de gangene hvor jeg liksom på en måte skjønte ok, nå må jeg liksom bare enjoy the moment litt, Janne, fordi det var en periode som liksom, vi hadde ikke så mye når jeg vokste opp liksom. Jeg tenkte alltid sånn, jeg fikk alltid liksom telefonen etter lenge etter det, liksom, den eldste telefonmodellen, alltid liksom slitte klær, bla, bla, bla. Og så var det sånn, jeg pleide å huske å se liksom, på en måte, og jeg vil ha sånn type jakke en dag, eller jeg vil ha sånn, og så kommer det til et punkt da, hvor liksom, på en måte, du har jobbet deg opp, og du liksom, på en måte, kan få de tingene. Og så slo det meg plutselig, fordi jeg var sånn, jeg irriterte meg av et eller annet sånn lite. Og så blir det sånn, den her har jeg liksom på en måte, jeg husker jeg pleide å liksom gråte, for jeg ville ha den liksom, og nå sitter jeg med den, så skal jeg tenke, ja, skjønner du mener? Yeah. Så et eller annet med å bare være litt i nuet, ja. Det er vanskelig, altså, det er human nature. Ja, det er akkurat det. Den der next. Litt, Nora, har du noen topp fem? Topp fem hva da, rappere? Var det en forsøk på Segway? Det var et forsøk på bare, han her liker å, han snakker mye om Jay-Z, jeg tenkte, har du noen favoritter? Favorittrappere liksom. Jeg har favorittartister. Det er bare vi liker å vi må krangle litt. Kan vi ikke gjøre det her litt mer interessant? Gjerne. Fordi i stedet for rappere fra USA, kan vi ikke ta rappere i Norge? Siden Zamor sa sine topp tre forrige uke. Topp tre eller topp fem? Whatever you wanna do. Nora sine topp rappere. Topp norske rappere. Of all time. Dine favorites, det kan være hvem som helst. De du elsker. Men på norsk, ikke sant? Yep. Ja, de kan rappe på engelsk også, men norske rappere. Jonas Benjop har en sick ass pen. Syk liksom, formidlingsevne. Melodier for days. Erling Rosen Storesund. Exakt, jeg skjønner venner. Dritflink. Og så er det jo Karpe som bare... Period. Trenger ikke å si noe mer. Trenger ikke altså, å si noe mer. Og så... Jeg vet ikke om jeg havner innenfor den sjangeren, men jeg hører masse på Dutty Dior. Jeg digger Dutty. Og jeg synes at han er liksom... Han passer inn i den sjangeren 100%. Ja. Den sangen han skal slippe med... med Arif, som vi spilte på klokka. Uff. Jeg gleder meg til den. Altså. Uff, Red Light. Ja, Dutty Dior. Kjære til Dutty, han må komme på besøk. Jeg må bare tenke, det er ikke... Det er vanskelig, det er vanskelig. Jeg har liksom på en måte ikke satt sammen sånn her. Du blir på rande spat. Den er gitt topp tre da. Nei, men hvis du sier... Og liksom, topp fem, urangert, ok? Ok, topp fem, urangert, ok. Bare... Shablo, Jonas Benjob, Karpe, Dutty Dior. Ja, og så har jeg lyst til å si Sia Bong, fordi han er så... dum stemme. Det er sånn han bare liksom har liksom personality og liksom det er et, jeg hører på sangene og det er sånn, det er det jeg går ut fra liksom, folk kan være flinke hvis jeg ikke hører på sangene. Yeah. Who are they for? Så, men, yeah, det, det er dine favorites, så du må høre på dem. De må ha replay value hos deg liksom. Ja, det er dritbra, det er dritgøy. Bra liste så langt. Og så siste. Føler jeg har lyst til å gå litt sånn back tilbake. Jeg føler liksom på en måte det er... Okay. Er det XS som har den der... Diaz. Hvilken sang var det du nynnet på? Ja, men det er sånn... Jeg sklir over i Jon Blund eller et eller annet. Ja, det er samme. Diaz, ja. Zamor sa jo han var kjempeinspirert av han når han først startet, så ja. Det har vært, og liksom på en måte, eller stå på hjørnet og henge barnslige mennesker, det er ikke søs. Det er ikke søs. Det er ikke søs. Fordi jeg er barnslige mennesker så lenge vi lever. Kax og El Aksel. Ja. El Aksel. Det var Nora sin top 5. Debate i kommentarfeltet. Grillene.
bare gulle meg I vei Send henne mange sure DMs Men det så sykt fordi jeg liker ikke sånn her egentlig Nei fordi, Det derfor vi gjør det Fordi du kan egentlig ikke begrense det til fem Jeg må si 40 stykker Jeg må ha med alle Jeg må ha med alle Ja, men ikke sant? Fordi, og du kan relate Fordi hvis man hører på mye musikk man liksom, på en måte, Det så moodbasert, skjønner du mener Jeg kan stå opp en dag og liksom på en måte Rett opp drill, skjønner du mener ja, ja. Og så går det liksom på en måte litt ut av dagen Og så vil jeg høre på litt klassisk musikk Og så liksom på en måte litt senere på kvelden Så vil jeg høre på litt Solange Men sånn rett før jeg legger meg så sånn litt tekno, skjønner du mener Og det uten å kødde Det uten å kødde liksom wow. Så det sånn Det å si til meg fem artister Så blir jeg sånn, jeg vet ikke Til alle lytterne der ute, prøv tekno før du legger deg jo, men, altså, Prøv den kombon Fordi du snakket jo om at du er sånn Har ikke liksom vært supersosial før liksom på en måte nå senere. Jeg jo stikk motsatt. Jeg sånn, jo mer mennesker og mer bråk, jo bedre liksom. Og det noen ting som jeg kanskje har med meg fra liksom sommeren min i Marokko eller hvor jeg ble. Liksom alltid masse musikk, masse mennesker, masse lyd og det sånn jeg liker det. Og så liksom på en måte kom man liksom i korant. Korant. Hvor man liksom Jeg likte den der. Ja, korant. Hvor man liksom for det meste inne, for det meste liksom, man, alt det jeg elsker liksom gone. Og da liksom noen ganger så kan jeg liksom på en måte bare, når jeg skal liksom rett før jeg legger meg, så får jeg bare sånn kick. Fordi det sånn, energien ikke brukt opp. Ja. Og så sånn, fest! Tekno. Tekno. Sett på noe tekno. Og så står det bare, og så går det ut av systemet, og så kan jeg gå og legge meg. Du Miller Rocker til tekno, det du sier? Det jo en ny kombo. Dumme moves, ok. Du har mye sånne nye greier, du. Det var hette dansepunk, hva var det? Danspunk. Og så Miller Rock til tekno. Herregud, jeg kan puste dere. Du noe for deg selv, ass. Ja, send oss noe... Danspunk, hva var det hette? Hagle? Hagle. Shoutout til Hagle. Men i hvilke øyeblikk du er lykkelig, Nora? Når du lykkeligst? Som i Marokko, eller? Det nei, det vel... det sånn det skal ikke så mye til, men hvis man liksom på en måte skal sette scene, da, så det liksom på konsert. Forhåpentligvis ute, hvor det fint vær. Sol, D-vitaminer. God musikk, bra mennesker, god stemning. Det ikke liksom på en måte, når jeg gjør sånn og sånn, sånn, så kommer lykken. Det liksom på en måte noen ting som skjer litt hele tiden. På måte. Og man, det derfor det så viktig å være liksom present, fordi det sånn, det kan være alt fra, si liksom på en måte, du har sittet og jobbet med et prosjekt litt lenge, og så liksom på en måte får du en god nyhet. Da liksom, for meg, da jeg sånn skippy resten av dagen liksom. Og da må man bare nyte det litt grann, før det går over og det begynner å snø og så det sånn, hater livet og så kommer man hjem og så det liksom kos middag så det helt ærlig, for meg, jeg helt enig i det du sier men for meg det bare det å jobbe og ha kreativ frihet med det jeg jobber med, at jeg jobber i frihet så du lykkelig nå? 100%, jeg har aldri vært mer lykkelig og når jeg var på set i helgen og satt og gjorde det jeg drev med, jeg har aldri smilt og ledd så mye under jobbing liksom. Det var ikke ett sekund jeg tenkte jeg vil hjem, eller åh, jeg sliten, eller bare sånn, bare var til stede da, som du sier. Så jeg føler jeg har funnet ut av det for min egen del, og det jeg veldig glad for. Du resisjerte musikkvideo helgen? Til Oscar og Shablo, nye singeren deres. Så ja, altså. Så det å gjøre noe sånt nå, at de gir meg tilliten til å komme med konsept og ideer for det, og at jeg kan skrive et manus for det, det sånn, ok, let's go, let's work, så setter jeg på en spillliste for jeg kan ikke jobbe uten å høre på musikk i bakgrunnen da blir jeg stresset, og så bare sitter jeg og jobber med det, og jeg nyter hvert eneste sekund av det liksom. Så da jeg lykkelig Heftig. Å kunne jobbe og gjøre noe, være kreativ og igjen som vi snakket om i sted, skape verdi gjøre noe som skaper verdi for andre det gjør meg lykkelig så ja altså. Lykke folkens, hæ? Ny episode av på ekte podcast Tusen takk for at du kom, Nora. Bare hyggelig. Det var veldig hyggelig å ha deg på besøk. Herregud, jeg var ikke. Du var nervous, nå du ikke nervous lenger. Nei. Du har trykket på padden et par ganger. Trykk på den igjen. Går den, du må trykke en gang, nei, du kan ikke trykke flere ganger. Og så kan du trykke på den siden med chest. Siden med chest, bror! Men du må ha sånn... Ja, jeg vet det. Jeg har prøvd å finne ut av hvordan man gjør det, men jeg har ikke funnet ut av det. Shoutout til Julesy, som skal jeg si hvor han er. Han er fri, bror. Han er bare... jeg stoler ikke på... Han er på torsk. Han er på... han er på torsdagsklubben.
Tusen takk for at du kom, Nora. Det var veldig hyggelig å ha deg på besøk. Lykke til med alt videre. Tusen takk. Vi gleder oss til å følge med på deg. Dette var en ny episode av På ekte podcast. Skrur du av TV-en, Tobias? Yalla, vær så god.